Kjære Reta, jeg en forbruker som heter Christian. Hallo. Og ja, jeg en innom Rema 1000 Aula, som alle andre her i Norge, tror jeg. Men jeg bruker mest Coop da, for de har den der medlemsrabatten, hvor du har et sånt kort og, tsk, og så du på en måte ferdig, og da har du fått medlemsrabatten. Noen bare på to, de var på 3,5, så det jo ikke så veldig mye da. Men jeg får nå likevel 3000 spenn i året, som jeg kan handle crap for. I år så trenger jeg sikkert nye sommerdekk, for de jeg har på dekkhotellet nå, de begynner å bli ganske slitt, så det greit å bruke Coop-rabatten på det. Men jeg jo innom Rema 1000 da, og handle. Dere har jo ikke så bra utvalg bestandig, men dere har jo som oftest varene jeg trenger. Så det er jo bra. Men jeg hører at dere skal begynne med en sånn ny sånn bestevenn-taktikk, hvor dere stenger ut enkelte leverandører og favoriserer en annen gubbe. Det synes ikke jeg er så veldig kult, fordi at... jeg liker jo for eksempel den her, da. Den synes jo jeg er god. Men så skal dere stenge ut den, da, for at dere skal bare selge cola. Jeg drikker ikke så mye cola, da. Det er godt av og til, men Urge funker best til gaming for meg. Jeg synes at det gir meg liksom ekstra edge når jeg skal skyte en fyr på Battlefield eller et eller annet. Så, nei, jeg synes ikke det er bestevenn-greiene deres var så veldig konge, altså. Det må jeg bare si. Men, Reitan, jeg vet at du er trønder, så du ordner opp reglene her. Trøndere, de ordner opp det meste, vet du. Så det her, det får vi ordnet på. For det er litt kjipt å ikke få kjøpt seg Urge eller... Kims potetgull. Jeg elsker Kims potetgull. Det synes jeg er digg. Det er liksom, ja. Det gjør jeg fredagskvelden min, for å si det sånn. Så Reitan, ta og ordne opp i det her, du. Ta et lite møte med høvdingene, og så fikser jeg. For at noen av blir litt, litt dumt. Vi har jo ganske dårlig utvalg i Norge fra før. Så Lidl ble jo stengt ut. De prøvde jo med bra utvalg. Og jeg likte Lidl. Men de kom ikke noe lenger, så hvis dere skal begynne å gjøre det motsatte, så... Ei, ei, ei. Ok, nei, men da får du ha en fortsatt fin søndag da, Reitan, så... Ha det!